Panelet presenteres av Lyko, mensklubb fra Coprix og Akademiet. Min og Vegards gymeksamen, den fortsetter. Her er del 2 av Harm & Hegseths Tøy & Bay med Akademiet. Se på der. Etter den første delen av eksamen, tekniske ferdigheter, så står det 1-0 til Morten. Men veldig bra innsats av Vegard. Ja, det var bra jo, hva? Hvis dere sier det en gang til, så slår jeg dere. Du, nå lærer jeg av deg. Du klarer ikke å gjøre det med litenhet en gang. Neste punkt på agendaen, fysisk kapasitet og basistrening. Den som vinner flest øvelser, vinner denne delen av eksamen. Å, det her er så ulikt meg. Ligger jo benkpresse, liksom. Jeg er helt stresset. Brystene. Å, det går ikke! Det ble 80 kilo på meg, da. Veldig sterkt. Da. Au. Kjør! Tre, to, en, ferdig! Unnskyld meg. Første juks. Tok du av deg myggen? Det er ikke lov. Jeg hadde myggen på. Det skal man alltid ha. Var det en? Skal vi se. Merket av det, han. Jeg har øvd så lenge. Kunne gjort flere. Kjør! Det jeg pleier å måtte når jeg sånn tanke, er at jeg prater noe jævlig. Når jeg skulle kjøre hjem her om dagen, på andre siden av veien, kjøre i motsatt kjøreretning, ikke sant? Tanken vandrer mot Oslo, liksom. Min tanke er... Veldig bra. Å, jeg orker ikke mer! Dere er sterke, begge to. Men vinneren som vant 4 av 5 øvelser, ble deg, Morten. Yes! Bra jobba. Og neste gang er jo nå at vi skal ut og ha kunnskapstest og orientering. Og da har du mulighet for å ta revansj, Vegard, for der er det flere poeng som skal deles ut. Mm. Det har vært gøy å teste gymkunnskaper på akademiet. Siste avgjørende del, den kommer neste uke. Og det er mulig at Vegard får revansje. Vi får se.